og en ny Pokémon. Hei og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg i Frognerparken for å fange litt Pokémon, og jeg så det var en Bellsprout, så la oss prøve å fange den. Den var i 700 etter den, så jeg er spent om den fortsatt er her, så la oss sjekke ut. Og det var den, heldigvis. Ja, nei, jeg går ikke nå, jeg står rett og slett stille, jeg. Kjører Berry, denne her er ganske høy, så jeg tenkte at jeg bare kjører rett på med en Great Ball. Jeg treffer på første forsøk, noe som er positiv, men får jeg den? Får jeg den? Åh, jeg får den! Wow! Nice, det er den høyeste Bellsprout. 150 XP, nice! Ja, det spawnet opp en Pidgey i Combat Power 10, og så klart så bommer jeg så klart på den. Forhåpentligvis så hopper ikke denne Pidgeyen ut, fordi det er Combat Power 10, og jeg hadde blitt veldig overrasket hvis den hopper ut. Det gjorde den ikke. Gratis Stardust. Gratis Stardust. Tusen takk, Pidgey. Tusen, tusen takk. Jeg er med Monolithen nå. Det spawner en Drowsy i 42. Det er ikke så høyt, og det hoppet over pokeballen, ok. Jeg bommer på andre kast, enda dårligere. Og tredje kast, dette her, går virkelig dårlig. Endelig så traff jeg den. Det var på tide at jeg traff den, jeg er glad for det. Drowsy er det så sinnssykt mange her i Frognerparken, eller i Norge generelt, eller Oslo for den skyld. Men hva gjør man ikke for Stardust? Tusen takk for den. En Poliwag i 92 Combat Power. Ja, Stardust da. Forhåpentligvis så catcher jeg den også. Og det gjorde jeg. Jeg liker jeg. Wow. Nå tror jeg skal sjekke hvor mye Stardust jeg har. Jeg har 60.000 Stardust. Det er nice, det er nice. Endelig så traff jeg, kunne jeg trykke på denne her Krabbeen her. I 374 Combat Power. Kaste ballen alt for høyt. Selv om den er oransje, så fikk jeg den. Så det er nice. Poliwag, hva skjer med at jeg får så lave combat power? Denne her er jo i 30. Men jeg treffer den på andre forsøk. Og da får vi enda mer Stardust og Candy. Hvis ikke den hopper ut da. Og det gjorde den ikke. Så nice. En Paras? Ja. 206 combat power. Så klart skulle den på en måte ikke dodge, men hadde jeg bommet på den da. Men andre forsøk så klarte jeg å i hvert fall treffe den. Den hopper ut. Jeg gidder ikke bruke noe berry. Eller jeg tar sjansen på at jeg får den. Gul sirkel, nice cast. Sånn der. Men forhåpentligvis så hopper den ikke ut. Vær så snill, ikke hopp ut. Men jeg prøver å trøste meg med en Goldin i 203 combat power. Fikk en nice cast. Og klare å catche den her, det hadde vært bare superkult. Og det gjorde jeg. Og da fikk jeg da 100 XP, tror jeg. 110 XP faktisk. Og en nice throw. Og ja, 61.000 Stardust. Det var deilig å få litt noe annet da, men nå fikk jeg en Charmander i 215. Det er en rød sirkel, eller oransje sirkel, jeg vet ikke hva man skal kalle det. Jeg treffer på første forsøk, men den hopper ut med en gang, noe som kommer ikke som en sjokk da. Så jeg tenkte å bruke Berry, og ja, ettersom at jeg har dodget den på en rar måte, så kjører jeg en Great Ball. Hvis jeg klarer å treffe på den Great Ballen, så hadde det vært veldig bra. Der treffer jeg den til slutt, den blir for helt komme inn i ballen. Forhåpentlig så klarer jeg å catche den, eller ta den, og det gjorde jeg ikke. Og så stakk den av. Jeg fikk ikke med det, men jeg stakk av. Nå begynner min uflaks å komme. Ok, nå spawner jeg litt forskjellige ting her. Vi prøver å ta denne selen først. Denne selen er i 561 combat power. Treffer på første forsøk, men det betyr jo ikke at jeg får den for det. Tre. Nei. 2 og 3, det fikk vi, det var i boks, veldig nice. Ta den her vi, for jeg har lyst på den her Bellsprout. 306, treffer på første forsøk, noe som er bra. Den hopper ut, det er da ikke så bra. Kjører en Berry og en Great Ball, tenker jeg. Man treffer, så den er også veldig bra igjen. Og spørsmålet er om den hopper ut nå. Det forhåpentligvis gjorde den ikke. Veldig bra. Hypno i 28. Det var ikke så veldig høy hypno. Jeg bommer jo så klart veldig. Ok,
Ok, jeg må mye høyere nå med kastet. Der fikk jeg den hypnoen. Forhåpentligvis hopper den ikke ut. Det skal den ikke gjøre, for den er såpass lav. Så jeg fikk den. Den her kan egentlig bare bli candy med en gang, for den var ekstremt lav. I dag så har det vært veldig lave Pokémon, synes jeg. Jeg fikk en Slowpoke i 228. Kastet på første forsøk. Det er grønn sirkel, så betyr at jeg kanskje skal kunne få den ganske enkelt. Men som jeg sa, det har vært veldig lave Pokémoner, så jeg tenkte å bevege meg litt over broa på Aker Brygge, og så tenkte jeg å avslutte denne episoden for i dag. Se hva jeg fant nå. Vi har gått og løpt for å finne den her. Takk å være til Kristoffer. Vi er i nærheten av hvor jeg bor, så etter dette klippet her så kommer jo avslutningen av denne videoen av når jeg var i Frognerparken. Men uansett, vi kjører ultraball da, og forhåpentligvis så får jeg tak i den her. Ok, jeg treffer på første forsøk, forhåpentligvis så stikker den ikke av. 1, 2, 3, yes! Dette var verdt løpingen altså. 600 XP og en ny Pokémon. Da tenker jeg å avslutte denne Pokémon-videoen her. Jeg håper dere likte den. Hvis dere gjorde det, ta og like denne videoen her, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på, eller om du har fått noen kule Pokémoner. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da kan du bli en del av Linselyser. Så snakker vi til en ny video, og her kommer outroen!